En film. Jeg skal legge det ut på YouTube. Og så. Det er greia nå da. Våre sa bare til 6. Det er den siste på våre. Ja, men jeg har veldig mange. Hvordan kommer du deg til 11? 12. Men hvordan åpner du 11? 11? Er det en sånn spesiell engang? Ja, det er en skikkelig sånn normal måte. Det er en million som ser på oss da. Jeg har ikke så mye.